Skal vi se et eksempel på vinkler i formlike figurer. En oppgave på det. Her til venstre så ser vi to figurer. Den ene, ja, det er to trekanter. De er ulik størrelse. Det kunne hende at de var formlike. Det vet jeg ikke om i utgangspunktet. Så i alle fall oppgave A spør om hvor stor er vinkel C og vinkel F. Vinkel C, den har vi her oppe. Og hvor stor kan den være? Jo, da har vi den regelen som sier at summen av alle vinklene i en trekant er 180 grader. Det vil si at vi kan finne vinkel C fordi vi kjenner vinkel A og vinkel B. Vinkel A er jo 90, og vinkel B er 37,5. Så da får vi svaret her. Vinkel C er lik 180 grader minus 90 minus 37,5. Og hvis vi regner litt på det, så får vi 52,5. Ok. 52,5 grader. Da kan vi jo skrive det her. 52,5 grader. Ok, vinkel F. Vi kan bruke samme teknikk her. 180 grader. Minus 90 grader, minus 52,5 grader, som er vinkel D, er lik 37,5. Så da får vi F her. 37,5. Men vent nå litt. Her er jo faktisk de vinklene like. 37,5 i vinkel B og 37,5 i vinkel F. Og 52,5 vinkel C og vinkel D er 52,5. Det var pussig. Så, ok. Vinkel B, nei, oppgave B. Hvorfor er trekant ABC formlik trekant DEF? Jo, det er jo fordi vi har minst to vinkler i den ene trekanten, er lik to vinkler i den andre trekanten. Vi kunne for eksempel si at vinkel C er 52,5 grader, og vinkel D er 52,5 grader. Da har vi et vinkelpar som er likt, og så har vi 37,5 her og 37,5 der. Da har vi to vinkelpar som er like i to trekanter. Og da har vi en setning som sier at da har vi bevist at de to trekantene er formlike. Så vi kan skrive det for så vidt. Så vi får den ned på arket. Vinkel C er lik vinkel D, og vinkel B er lik vinkel F. Derfor er trekant ABC formlik trekant DEF. Oppgave C. Hvorfor er vinkel C og vinkel D samsvarende vinkler? Jo, det er to ting. For det første så har vi nå vist at trekant ABC er formlik trekant DEF, og når to figurer er formlike, så er det med en gang snakk om samsvarende vinkler. Og vinkel C og vinkel D, de er samsvarende. For det første fordi begge er 52,5 grader, men også fordi det er den vinkelen, eller det hjørnet av den trekanten, som tilsvarer det hjørnet i den andre trekanten. Det kan vi vise ved å rotere den lille trekanten, og den må faktisk også speiles, eller flippes, for å vise at det er hjørnet D som hører til hjørnet C. Så skal vi se på et annet eksempel. Oppgave 2, eller eksempel 2. Her er det oppgitt en opplysning om den tegningen her. Linjene A og E er parallelle. Hvor stor er vinkel U? Og vinkel U, den har vi her nede.
Linje A er parallell med linje E. Vi ser vi har en vinkel her oppe på 35 grader. Da kan vi bruke den setningen om samsvarende vinkler ved parallelle linjer. Og den er sånn at når vi har to parallelle linjer og en tredje linje som skjærer de to parallelle, så dannes det fire vinkler. Så vi kan tegne opp de to andre vinklene. Den ene er her, og den andre er der. Da sier den setningen at alle de fire vinklene de er like store. Så vi har 35 her, som er toppvinkelen til den 35 graden her. Og så vil vi ha 35 grader her. Og da, siden U er toppvinkelen til den her, så blir U også lik 35 grader.